Velkommen fra Jågre til en prat om noe som vi låtskrivere og komponister er interessert i. Og det er litt mystikken og faget låtskriving og komposisjon. Når begynte du selv å skrive musikk? Jeg begynte vel for alvor når jeg var 19 år. Da studerte jeg i England. Og fra da, det var da jeg begynte å lede egne band, og da skrev jeg all musikken for alle de bandene jeg ledet, fra da og ut. Så da hadde det startet ordentlig. Jeg gjorde også litt på videregående, men det var den bandlederstarten, hvor man både var utøver og komponist. Det startet i England som 19-åring. Mm. Husker du noe av det første du skrev, altså din spede starten? Ja, det var Through the Sieve, het den. Okay. Det var Sieve, var jo tallet Sieve, ja. Som ingen engelskmenn visste hva var. Det var en låt i Sieve. Men hvem var du inspirert av, og hvem var det som trigget deg til å begynne å skrive musikk? Det bare kom egentlig veldig naturlig, og det har alltid vært veldig naturlig å spille egen musikk. Den der kombinasjonen av det å være utøver og være komponist i samme setting, hvor man da har frihet innenfor sine egne rammer. Som komponist, hvordan gjør du det der? Det starter med ideen. Jeg får ideer hele tiden, og noen synger jeg inn på mobilen, noen skriver jeg ned i noteboka, og jeg samler en haug med ideer. Og når jeg har tid til å sette meg ned, da setter jeg meg ned og så plukker jeg ut de beste. Da starter selve arbeidet med ideene. Mm. Og det er der også jeg bruker alle komposisjonsteknikkene jeg har. Både gjennom erfaring og utdanning, og leke med de ideene. Til jeg finner en setting hvor de kommer fram til sin rett. For eksempel låta Birds, Bees and Forest Trees, som er på den siste plata. Den kom på en tur i Bøkeskogen i Larvik, 16. mai, hvor det var grønt. Det var helt fantastisk. Mai er jo nydelig, med de farvene og kontrastene. Og alt er dekt med hvitveis over hele skogbunnen. Mm. Og da kom jeg hjem, og da skrev jeg hele låta, liksom på 20 minutter, absolutt alt. Mm. Så det kan også skje, bare komme serverende på et fat. Mm. Andre ganger så er det mer en prosess hvor det starter med noe, og så tenker man ubevisst på det selv om man ikke sitter og jobber med det. Mm. Neste gang man setter seg ned, så kanskje ja, det var den, eller tester forskjellige melodier som kan prøve, eller prøve over den basslinja. Så det er en slags lek. Altså jeg er veldig opptatt av improvisasjon og komposisjon, og spenningspunktet mellom de, det er sånn jeg jobber. Når vet du at låtet er ferdig på en måte, og når begynner du å involvere andre folk rundt deg i prosessen? Noen låter de kan jeg jobbe med over mange år, at de blir aldri helt ferdige, fordi jeg kanskje tillegger de nye egenskaper. Mm. Også ut fra at man vokser også hele tiden som komponist. Så da kan det hende at et låtmateriale jeg har hatt fra tidligere, at jeg kan gjøre noe helt annet med det i dag enn jeg kunne da. Mm. For eksempel City Lights er en låt som tok noe tid før jeg ble 100% ferdig med. Men nå er jeg 100% fornøyd med den formen. Nå sitter den som støpt liksom, i akkurat den formen. Mm. Så når alt bare funker, og du merker det på konserter og alt, at det er vanvittig respons, som på den låta for eksempel, der er det utrolig respons, uansett hvor vi spiller. Er det India, Kina, Australia, Tyskland, USA, altså den liksom, det er et eller annet med den låta som fenger uavhengig av hvor det er. Mm. Men for å jobbe form og for å jobbe digitalt, hvilke verktøy bruker du i komponeringen? Jeg får ideene, så spiller jeg det gjerne på piano, skriver ned på gammeldags notepapir, og så setter jeg meg ned med dataen og får det inn da via Finale eller Sibelius. Mm. Fordi det meste av musikken jeg skriver spilles av levende musikere, så jeg bruker ikke noe særlig verktøy i forhold til lydeffekter eller lyder. Det er mest egentlig for at musikerne skal ha noe å lese av. Mm. Og så blir resten av låtprosessen blir også til, spesielt da i bandsammenheng, ved at man tester ut på øvelser og får ulike input fra musikerne. Mm. Så jobber man med det hjemme. Ja. Thank you.
Altså, nå vil jeg bare spørre deg, har du en konkret historie om en låt der du kan knytte noe helt spesielt til den komposisjonen? Ja, det er også en låt som heter Berlin, som jeg også er på den siste plata. Mm. Det er, Berlin er et sted jeg har vært kanskje 8, 7, 8, 9, 10 ganger de siste 8 årene og i Nopa-leiligheten der. Og der har jeg hatt sånn komposisjonsopphold, komponert mye der. Der liker jeg veldig godt å komponere og samler også den inspirasjonen fra byen. Det er en pulserende, levende by som endrer seg hele tiden, og du finner alt i Berlin. Mm. Den låta ga jeg det navnet, fordi at den der pulseringen, den følelsen av både ro, avslapping og spenning, synes jeg er til stede i Berlin til enhver tid. Pluss at det var, jeg også gifta meg i den byen for et år siden. Det er fint. Folket, publikum eller anmeldere? Helt klart publikum. Jeg ønsker å involvere publikum i min ideverden musikalsk. Mm. Og da tenker jeg at da vil jeg inkludere publikum. Jeg vil ikke at de skal måtte sette seg ekstremt mye inn i mye musikk eller lese seg masse opp på meg for å kunne bli engasjert. Jeg er opptatt av tolagsmusikk hvor du har det umiddelbare laget på toppen som er det som det catchy, det som gjør at man kan få noe utbytte av det uavhengig av bakgrunnskunnskap også. Det er altså veldig mange som kommer på mine konsert som aldri har vært på en lignende, den type instrumentalkonsert, og allikevel får masse ut av det da. Mm. Så er det umiddelbare, rytme, melodi, ikke sant, fengende. Mm. Og så har du de lagene under, de dypere lagene, hvor du har kompleksiteten og fargen og dynamikken og nyansene, som man først får liksom, glede av med flere gjennomlyttinger da. Mm. Altså, for meg er det største komplimentet når folk som aldri har hørt på instrumentalmusikk eller jazz eller annen med smalere sjanger når de kommer opp og er kjempebegeistret. Mm. For jeg vil at det skal være åpen for alle, og da synes jeg det er et eller annet jeg har klart fått til. Hva er Tono for deg? Tono er, altså det er en slags, føles som en slags arbeidsgiver. Man har, det er et fantastisk system, og vi er veldig heldige i Norge som har så sterkt Tono. Og en så klar betalingsvilje blant alle steder, spillesteder, radio, TV, som gjør at det er et viktig livsgrunnlag for veldig mange låtskrivere og komponister ved sine andre inntekter. Mm. Hva er din favorittkomposisjon låt akkurat nå? Jeg har hørt en del på Aria Bach. Så nå er det den, pluss at det er Kate Bush har jeg hørt også en del på. Jeg synes hennes 50 Words for Snow er helt fantastisk. Hva vasker du huset til? Bach funker til alt. Eller Foster the People, eller noe som har litt sånn trøkk i seg, sånn at man blir litt sånn gira. Lørdagskvelden på byen da? Ja, det er også for eksempel Foster the People, Houdini, eller Phoenix liker jeg. Søndagsmorgen? Ja, det kan igjen være Glenn Gould spille Mozart eller Bach med bare piano, eller det er gjerne noe klassisk. Mm. Og mest romantiske låtkomposisjoner? Den jeg kom på nå, som jeg synes har vært veldig romantisk, det er Kate Nash med Nicest Thing. Det er en utrolig romantisk tekst. Mm. Aftenposten plukket opp en av dine låter som en av de 5 mest interessante verkene i fjor. Og jeg har lyst til at du skal si noe om det verket du skal spille for oss. Ja, det er City Lights. Den er inspirert av energien fra store byer. Jeg synes det er veldig inspirerende med alle disse lysene, alt det som skjer i byene, alle menneskene. Det er som alltid liv. Og den låta der, den prøver jeg å formidle den energien. Da gleder jeg meg til å høre, og så sier jeg tusen takk for besøket. Det var hyggelig.